Skal vi se. Det er litt ironisk å stå på en sånn greie med om digitalisering av penn og papir, men... Yes. Jeg gjør sånn, ja. Jeg heter Ole Christian. Jeg ble spurt om å fortelle litt grann om mine erfaringer med Checked. Og det, de er såpass gode at de må jeg jo dele litt. Jeg jobber i Follohus. Vi er en entreprenør, husleverandør i Ski. Vi er 25 ansatte. I 2019 så satser vi på at vi havner på ca. 150 enheter overlevert. Det er rekkehus, eneboliger, tomannsboliger hovedsakelig. Og de bygger vi 90-95% av kundene våre er profesjonelle utbyggere. Og nedslagsfeltet vårt er det er i Oslo, Follo. Jeg har vært i Follohus i 2 år, cirka. Er utdannet tømrer. Begynte da i Follohus som en ettermarkedsansvarlig i en da nyopprettet stilling. Og bakgrunnen min som tømrer, den gjør jo det at jeg er kjent med at ting kan være litt tungrodd. Nye systemer, bli møtt med litt skepsis. Og når jeg begynte i Follohus da, det var jo da i 2017, så ble jeg likevel litt overrasket når jeg oppdaget at jeg hadde kollegaer som førte overtagelsesprotokoll på gjennomslagspapir. Men som ettermarkedsansvarlig så fikk jeg da oppgave å, i tillegg til kundeinnvendelser og reklamasjoner, å ta alt av 1 års befaringer. Og siden stillingen var nyopprettet, så fikk jeg jo muligheten til å påvirke den litt selv og hvordan det skulle gjøres. Så var jeg heldig at Checked kom inn i bildet ganske tidlig. Og vi tømrer er jo kjent med at det godt verktøy er mer enn halve jobben. Så da fikk vi Checked som et godt verktøy. Jeg bruker det på en litt annen måte enn det Tobias, var det han het, i, bruker. Og tenkte da å fortelle litt om hvordan jeg bruker det på 1 års befaringer. Når vi har bygd et hus, så overleveres det til en sluttkunde sammen med byggherren. Det er det byggelederne som har ansvaret for. Og så når overtagelsen og sånt er lukket, så starter på en måte min jobb. Og da etter et års tid så kaller jeg inn til en 1 års befaring. Da møter jeg og servicenøkkelen opp hjemme hos kunden. Kunden har ofte forberedt seg med en liste med noen punkter som de ønsker å prate om. Jeg tar fram telefonen, forklarer at jeg ikke sender tekstmelding til kona, men at jeg skal registrere det vi prater om inn i en app. Det synes de er fint, for de var jo kanskje vant til gjennomslagspapir når jeg hadde vært der sist. Så går vi rundt i huset, ser på de ulike punktene som kunden har å snakke om. Det kan jo være alt mulig rart, fra sprekker og riss til justering av vindu. Servicenekkeren hiver seg rundt og gjør det han kan få gjort. Da er det ikke sikkert jeg registrerer et punkt i det hele tatt. Og så, hvis vi blir enige om at dette skal gjøres noe med, det er en reell reklamasjon, en mangel som må tas tak i, så registrerer jeg punktet, tar et bilde og skriver noen kommentarer. Jeg prøver jo å få byggelederne til å adoptere det her og bruke det på overtagelse. Der jeg blir møtt med en litt sånn skepsis
hos de da, det er jo det med og all skrivingen på telefonen. Fordi når du skal skrive inn disse kommentarene, så må du passe på at det, sånn som vi bruker det, at det er tilpasset både de du delegerer punktet til, så de forstår hva de skal gjøre. Samtidig, siden dette her skal genereres en, at det skal genereres en rapport som distribueres til kunden, så er det også viktig at du har formulert det på en måte som gjør at kunden forstår om dette er noe som de faktisk har krav på, eller om det er noe du bare har registrert som en service eller som et notat, så da må du ofte ha litt, så jeg tror en note eller en ene appen på telefonen, jeg har sånne notifications eller hva det heter for noe, så tror jeg har en hel haug med sånne ferdig maler som jeg går og så klipper ut og limer inn sånn for at ordlyden skal være tilpasset. Når befaringen er ferdig, så går vi gjennom lista med kunden. Da hender det at jeg fisker opp iPaden for at det skal bli litt større, fordi alt skjer jo rett i skya, så om jeg åpner Field-appen på telefonen, eller om jeg tar fram og logger meg på iPaden, så har jeg akkurat det samme. Så går vi gjennom lista med kunden, genererer en rapport, den signerer kunden på, rett på telefonen. Så har jeg valgt å gjøre det sånn at jeg sender da den rapporten, linken, inn til, til vårt CRM-system via mail. Og så jobber jeg videre med den når jeg kommer tilbake på kontoret og sender den videre til kunden. Dette som står her med at jeg i Field-appen får tilbakemeldingen når ting er fiksa og kan sende oppdatert rapport til kunden, har jeg opplevd som litt utfordrende. For hvis jeg går en ettårsbefaring og har, si det er 15 punkter, og så er fem av de punktene til den samme rørleggeren, så har du ofte en kommunikasjon som angår alt sammen, alle fem punktene. Det kan være at jeg ønsker tilbakemelding fordi jeg har direkte kontakt med sluttkunden på har du avtalt tid med kunden? Har du, når skal du dit? Og hvis han skal kommentere i hvert enkelt punkt der, så jeg bruker ikke akkurat den chat-funksjonen så mye. Men det kan hende at det kommer. Nå har vi på det siste prosjektet vårt som vi er deleier i på, utviklersiden, og som vi er hovedentreprenør, så overleverer vi 72 enheter. Vi har levert 38 nå til påske, og så leverer vi de siste til sommeren. Og der har vi brukt sjekt på overtagelser. Så det blir spennende. Det har vært en suksess så langt. Når jeg kommer tilbake på kontoret, så bruker jeg veldig ofte webbiten til å følge opp. Jeg oppretter et prosjekt per enhet. For dere som er kjent med Checkt og hvordan det er, så velger jeg et prosjekt, og jeg legger inn én tegning til den enheten, sånn at alt som angår det ene huset som den ene kunden har, har jeg sortert i et prosjekt. Derfor er jeg veldig glad for at de omsider fikk tilbake den fellesvisningen som viser punkter uavhengig av prosjekt. Den er jeg mast mye på. Men her kan man da gå inn. For de som ikke kjenner det, så kan jeg prøve å forklare litt. Det ble jo sagt noe i stad. Når jeg oppretter prosjektet før jeg går, så legger jeg inn alle de prosjektdeltakerne jeg skal delegere til. Jeg har en fast kontaktperson hos elektrikeren, samme hos rørleggeren, blikkenslageren osv. osv. Så jeg legger inn, så jeg har ca. 15-20 forskjellige personer som jeg kan delegere til direkte. Og så legger jeg inn tags på de forskjellige punktene. Så når jeg kommer tilbake,
har distribuert til kunden, og det kanskje har gått en måneds tid, så kan jeg da gå inn på prosjektet på itemsoversikten, og så kan jeg se da status. Det som gjort her jo at her punktene sortert på toppen her oppe, så det som standard, så alt huka grønt. Både den som udelegert, den som delegert, rød, den som akseptert, gul, blå, da den fiksa, og grønn, da jeg akseptert at den utført og lukka. Så kan vi sortere på de punktene, så her det huka på alle punktene som jeg har akseptert utført. Jeg kan også gå på tags her, så kan jeg velge at jeg kun vil ha punktene som gjelder elektrikeren. Da vi kun punkt 1 og punkt 14 være synlig. Jeg kan gå på assignee her, som da kontaktpersonen jeg har delegert det til. Hvis jeg for eksempel, sånn som her da, har glemt å sette på en tag, men jeg har gitt den til Trond, som servicenekkeren jeg jobber sammen med, så kan jeg sortere på punktene som gjelder Trond. Så får jeg opp den lista, så kan jeg se. Forhåpentligvis da alle punktene til Trond blå eller grønne. Og hvis ikke, så får jeg ringe og spørre. Og det kanskje den største utfordringen. Det ikke systemet, det de som tar imot problemet. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Man kan også se punktene via en tegningsoversikt. Hvis man trykker på drawings på midten der oppe, så kommer du rett til tegningen. Så kan du trykke på tegningen, og så får du se punktene markert, hvor rundt omkring de er. Og så kan man klikke direkte på et punkt. Her da var det knirka i parketten. Stod der mens jeg sto sammen med kunden, og kunden poengterte at det knirka i parketten utenfor døra her. Trond tok fram retolten, fant ut at her det en svikt i undergulvet. Kanskje snekkeren ikke hadde vært nøye nok med å rette av før han la parketten. Skriver på at det knirker parkett. Skriver en kommentar at undergulvet skjevt. Delegerer den til Trond. Alt det gjør jeg mens vi står sammen med kunden. Derfor det veldig greit å ha med Trond, for da kan han lede samtalen litt videre mens jeg står bak og trykker. Og så det her da rapporten som genereres. PDF-en til høyre og den digitale. Det jeg gjør at jeg sender kunden, som sagt, jeg sender det inn til CRM-systemet vårt, og så sender jeg en mail ut til kunden, hvor jeg i teksten gir dem linken til rapporten, og så legger jeg ved PDF-en som et vedlegg også. Begge jo signert, men og det spesielt viktig på overtagelser, har vi sett da, i forhold til det at det kan være punkter som tilknyttet at det et tilbakehold som vi må få kvittert ut, at det fikset, sånn at vi får frigitt penger. Og da er det veldig greit, og det har vi hatt stor glede av nå på Furumo, på det prosjektet jeg nevnte i stad, hvor vi sender en oppdatert, vi går inn på, jeg kan hoppe et par tilbake, da går vi inn i den webvisningen, og si dette hadde vært en overtagelsesprotokoll, og så hadde de på rapporten til kunden, så ville alle punktene sannsynlig vært røde allerede på selve den digitale rapporten som de har fått på overtagelsen. Så går det da som sagt et par uker, vi fikser det, delegerer, får aksept tilbake, lukker det, og så kan vi her da si at nå skal vi ha alle punktene, så genererer vi en ny rapport som vi sender til kunden, og så ber vi kunden kvittere på den og bekrefte at alle punktene faktisk utbedret. For det kan det være uenighet om. Forhåpentligvis så får den tilbake, ferdig kvittert ut, kunden signerer på den digitalt, og da blir den lagret på rapportfanen der oppe. Og så kan vi generere en PDF av det, og så kan vi sende den til megler for eksempel, og så får
man da dokumentert at overtagelsen lukket og frigitt penger. Skal jeg hoppe. Hvordan vi jobber sammen med Tjekt. Hvordan gjør vi det, Mikkel? Er jeg en pest om plage? Jeg er en utålmodig fyr, så jeg tror noen ganger at de gutta i Tjekt syns at jeg maser litt mye. Det kan være litt sånn som Tom Erik, at du putter på en 50-øring og så får du prat for en femmer eller en 50-lapp. Men jeg syns det samarbeidet har vært veldig, veldig fruktbart. Det starta som sagt allerede i mai 2017 med den forrige versjonen av Tjekt. Vi la opp da våre rutiner basert på den versjonen. Det har gjort at vi fjor høst hadde mange uenigheter. Fordi da Field ble lansert, så hoppa vi til slutt over på den. Men den var jo ikke tilpassa våre rutiner som vi hadde lagt opp i forhold til den gamle versjonen. Men det har vi løst. Blant annet med den felles listen over alle punkter, uavhengig av hvilket prosjekt det er. Det er altså noe som har vært veldig etterspurt fra underentreprenørene, fordi de også, jeg delegerer de jo til prosjektlederne, som er mine kontaktpersoner, og så tar de videre og delegerer punktene til sine som utfører det ute i felten. Da. I fremtiden så ønsker vi å jobbe enda mer digitalt sammen med kundene. Kundene er veldig positive. De føler seg veldig ivaretatt. Vi får veldig mye gode tilbakemeldinger når vi tar fram den digitale rapporten, og de ser veldig visuelt punktene som er bemerka, og føler seg veldig ivaretatt. Vi har i dag en egen portal som kundene går inn på for å registrere reklamasjonshenvendelser. Og der har jeg utfordra Tjekt og sett at det hadde vært veldig spennende om vi kunne fått inn noe der sammen med Tjekt, hvor faktisk kunden også går inn i plantegning og merker hvis det skulle være noe. Så får vi se om det kommer dit en gang. Ja. Jeg tror jeg har sagt noe. Så kan noen spørre hvis det er noen som har noe de lurer på. Den gir best verdi hvis alle har tilgang til den. Jeg har den største utfordringen, det er å få faktisk den utførende til å bekrefte at de har gjort det de skal gjøre. For det er, jeg tipper at jeg har generert sikkert på 2 år generert kanskje 4000 punkter. 97-98% av de er jo ferdig og utbedra. Men jeg tipper at kanskje ikke mer enn 60-70% av dem, hvis det er så mange, er grønne. Fordi den som mottar punktet ute på appen ikke er flink nok til å bekrefte at nå har jeg faktisk fiksa det. Og det har ikke noe med systemet å gjøre, det har jo med den personen som står der ute. Fordi vi bare fort inn, fikser og tilbake igjen. Jeg har nå en servicemaler som ikke er i Tjekt, så han, der går jeg inn og så merker alle punktene som gjelder maleren med taggen 'maler'. Så filtrerer jeg på maler når jeg kommer tilbake på kontoret, genererer en rapport, og så sender jeg den rapporten til han, både som en link og som en PDF. Og så kan han velge om han vil printe ut den PDF-en og ta den med seg, eller om han ser på den digitalt på telefonen, på hva han skal fikse. Og så får jeg en samla tilbakemelding fra han når han har vært hos kunden og er ferdig. Og det er litt sånn, det servicesnekkeren som jobber sammen med meg, han er 67. Og han er jo den som har adoptert det raskest. Så der funker det, hos han funker det veldig bra. Men han hender at han printer den ut, bare for han syns det er fint å bare ha med det papiret likevel, da. Tom Erik vil si noe, og så må vi ta flere spørsmål til Ole Kristian i pausen, fordi eller i lunsjen, så jeg håper det er greit. Du er her videre, du, Ole Kristian? Ja. Tom Erik?
Rett spørsmålet ditt, Ole Kristian svarte jo godt på den på slutten her. Den digitale rapporten som du sender over på, den kan jo da, når han, maleren eller rørleggeren, er ferdig med den jobben, så kan han gå inn på den rapporten i kommentarfeltet og si at nå har jeg gjort alle punktene, bla bla bla. Og så kan han da bare svare på den, og da har Ole Kristian en tilbakemelding igjennom den digitale rapporten. Så hvis du ikke klarer å få alle til å akseptere punkter og dokumentere punkter den veien, så er det første skritt der å få dem til å ta imot den digitale rapporten. For da kan de bare klikke på den linken og si, nå er jeg ferdig. Og så får du da tilbakemeldingen igjennom den digitale rapporten og ikke direkte punktene. Jeg har et spørsmål som jeg tror mange lurer på, så er det bare veldig kjapt. Jeg tror det gjelder det egentlig. Men du nevnte det at du sender det i CRM-systemet. Er Chat integrert med forskjellige CRM-systemer, eller hvordan, og i så fall? Altså integrasjon, vi kan komme tilbake. Det som er at dokumentene som du har i Chat, enten linken eller dokumentet, det kan lastes opp i alle CRM-systemer og KS-systemer. Selve dokumentene kan lastes opp i systemene. Så det kan man. Tusen takk. Interessant, Ole Kristian. Og da tror jeg egentlig bare med dette at jeg vil si ikke jobb mens jeg forstyrrer. Takk skal du ha.